Meiltä Riddu-Riddu-festivals ja monen rahkana mun vuosikonsertti Ejanna Maualde. Ja monen alle nervösa, mutta saavamista manna vuors. Jag vet inte om jag är kall för det att jag är nervös eller om det är kallt. Det är inte kallt. Men ser det normal ut? Ikke når jeg gjør sånn, kanskje. Ja, jeg ser ut som et menneske, det er det viktigste. I could cry. Det er glamorøst, det her livet. Nå että mun sanoi vähän billuhuon jäänä ja tälle billuhuon täällä vatsel jagi. Ja enemmän tämän jäljellä saatan hoida halus mun liggjärna ja ligghålls korruda reftemelda. Where she does. Jag går mot mannen autonalla, det färtar bara luhtita saata. Vistan Harri halla mamma ihon musta daakan oudulkiihti, että läät oppe vuodun ja että rumas muista maita kalka parkia luhti allt saatan. Ja. Det blir bra. Man må få allt upp för. Må vi skal kose deg litt da? Ja, det er det. Tenk å jobbe så hardt for noe og så ikke kose seg. Det hadde vært helt tåpelig. Jeg må bare huske det, nyte det. Ser du? Jeg gleder meg hele uka. Har du det? Ja, faktisk. Virkelig. Første like og... Ja, vet du. Den her får vi ikke igjen. Den her. Nei, 1 minutt. 1 minutt. Men nå må vi krasjinga til Sigrun. Det er han som starter. På front, ja, jeg kan si. Åja, han starter nå. Han starter om 1 minutt, sier han. Ja, ok. Ja, er ikke vi helt enige da? Jo, vi er kjempeenige som alltid. Nå setter han i gang, tror jeg. Slipp! Vent, hvorfor går det her? Oi, vent. Til front. Hei du, det der er feil sted da. Da går jeg og fikser. Han går ned til front of house. Nei, han går på scenen. Og starter? Ja. Ok, han går på nu. Men da går du. Yes! Ja. Ok, går du på det? Ja. Slay! Slay! Ja. Munnen, takan oudan mun maatandan. Ja mun jakan le borret out vähän nerve houdulkiitti tähän mäksähtä. Ahte tahlää tehallus mun jöhtä. Muni maattadan nuolkit. Gud, hvor heldig jeg er. Det var egentlig ikke noe humoristisk vi skulle inn i nå, men dere vet i sånne overganger så blir man litt fnisatt. Tusen hjertelig takk. Det gikk bra. Det gikk så fort, og det gikk så jævlig bra. Ja, det gikk bra. Helt nydelig. Det var skikkelig gøy. Men jeg kjente sånn, vi skal ha et kvarter til. Faen. Mistet stemmen litt. Ikke si det til logopeden min.
No, että kun olemme vuositoskonserta teko soloartistan, det mun touten, että mulla kanssa ollut meitä vähän erinomaisia, että tällä puhutaan kuhkiin kähtsystä tämän konsertin, että mä äksä mun juuri ollut, että puhutaan. Jeg speechless. Altså at folk var så gira, de har ikke hørt en eneste låt. Ja, ikke sant. Det er faktisk det som også er, at nå blir man å gi ut mer låter. Det er helt sykt, det er helt sykt å skrive ut de 11 låtene her på 6 måneder. Altså nå prøver jeg på en måte contain litt mer. Ikke start så jævlig høyt. Ja, merker du det? Ja, jeg merket at du konsentrerer deg veldig på syngingen. Liksom men samtidig formidler jeg jo det jeg synger, gjør jeg ikke det? Ja, absolutt, men det er litt det jeg mener i det også. Ja, okay, og så kjenner jeg at du på en måte du falt veldig fort i ro, at du skjønte at dette funket, eller i hvert fall så jeg på deg at det var sånn, ok, dette her er ikke så stress. Det er shout-out til logopeden min, for hun har sagt at jeg må fokusere på beina mine og bli litt sånn mer jorda, for når man får overtenning og adrenalin så kan man bli litt her. Og så blir det litt sånn, men hun snakker mye om min indre prosjektor, at jeg må prosjektere med blikket mitt det jeg synger. Wow. Nei, det var fantastisk. Det blir deep. Dette her er så bra.